som ja, han trenger egentlig ingen ja, forklare på hvem han for han rett og slett hele Norges spillemann. Ta imot Alexander Rybak. Alexander. Hei. Og velkommen til oss. Tusen takk. Har du en fin sommer? Ja, absolutt. Det er, jeg tror egentlig at man finner alltid en grunn til å ha det godt i sommer. Man finner alltid et argument for at sommeren er bra. Ja. Og jeg har funnet 100. Windsurfing for eksempel, har du prøvd det? Ja. Det er så deg skal vi ha konkurranse. Jeg er så dårlig. Jeg er så utrolig dårlig. Ja, da har vi konkurranse. For det er det jo jeg også. Ja, så du, altså, har du ferie nå? Jeg har alltid 2-3 timer ferie, ja, hver dag. Ja, det er veldig deilig. Ja, men du jobber, altså, så du har sånn... Ja, men jeg jobber med nye prosjekter, men jeg har noen fridager. Ja. Absolutt. Ja. Du, men jeg klarer ikke å sitte stille, vet du. Jeg må jobbe med noe nyere... Men det, jeg kaller det ikke jobb, egentlig. Nei. På en måte. Det er jo en livsstil. Ja. Ja. Men det er litt over et år siden du vet med Liga Prina. Og... Det er vel knapt noen norske artister har opplevd det hysteriet som du har gjort. Har du på en måte klart... Nei, det er mange som har opplevd enda større, tror jeg, men kanskje ikke akkurat det jeg har opplevd. Nei, men har du på en måte klart å ta det inn? Har du klart å lande litt og reflektere over det du har vært med på? Ja, ja, og det er jo ikke vanskelig å ta det inn når det... Man får ikke det bare ved tall, salgstall og sånn. Jeg får faktisk smil på gata. Ja, jeg hørte jentene var veldig ivrige bak her når du kom inn nå. Jenter er ja. Ivrige generelt, ja. Og ja. Det er veldig koselig. Og, men det er bare det at... Ja, gjerne! Ja. Klapp for ivrige jenter. Jeg vil bare si at med publikum, med folk, med levende mennesker som gir deg tilbakemelding, mm. Da skjønner man med en gang hva er det å ikke ta inn seg da. Ja. Så det som er veldig deilig nå er jo at jeg har et virkelig hengivent publikum. Særlig etter alt det året, etter alt som har skjedd med meg. Både på godt og vondt. Jeg føler jo at et forhold mellom en artist og publikumet er som et vanlig kjærlighetsforhold. Man kan velge å være overfladisk på en måte, mm. Og bare vise sin beste side, og så går det 5-6 overfladiske år, og så plutselig så blir dere veldig glad i hverandre, helt til du skjønner hvordan dere egentlig er. Mm. Men jeg valgte da heller å vise ja, alle mine sider. Ja, for du er ganske åpen, egentlig. Egentlig? Ja, ja men du er jo på en måte, du er jo ganske ærlig og åpen. Men det lønner seg, det betaler seg, fordi jeg vet at det publikummet som er igjen nå, og det er veldig mange, de liker meg for den jeg er, og de har fulgt med meg på alt jeg har gjort, og likevel så blir de med meg. Og da blir det ekstra gøy å ha for eksempel de konsertene jeg skal ha i Tønsberg nå, fra onsdag til lørdag. Der fikk jeg kjørt litt reklame også. Ja, du og Elisabeth Andreasson. Ja. Da vet jeg at det publikum som kommer der, det er virkelig et hengivet publikum som liker hele meg. Og når vi inviterer hele Norges spillemann, så må han ha med feller, og den har du med deg. Ja, du har feller med. Jeg har feller med. Ja, fordi at, vi vet jo at det er jo klassisk... Den her er din. Ja, det er ikke din. Nei, jo. En av mine. Ja. Jeg har begynt å kjøpe veldig billige feller. Ja. Hvorfor det? Det er jo litt sånn at jeg føler at du skal liksom ingenting til, og så er det oppslaget i nettavisene om deg. Hvordan er det egentlig det? Altså, gjør du noe galt, er det på en måte overskrift? Jeg tror det heter agurktid i presseverden. Ja. De har ikke så mye å skrive om. Men du lover meg jo at du skal ikke bruke denne her. Nei. Deler på meg? Nei. Nei. Det er godt. Du, jeg synes det er så gøy når jeg har en artist som er så flink som du er her i studio, og så kan jeg be deg om å spille et eller annet. Grieg, kan du det for eksempel? Så kult av deg å spørre deg. Ja. Jeg har jo den der vanlige sangen jeg pleier å spille, men det kan jeg absolutt, og bare jeg husker det. Ole Bull da, det er nesten likt, ikke? Ja, nesten. Thank you.
vært opp. Men når vi først er framme på å vise flere sider, så er det jo også det jeg har blitt. Tusen takk, alle sammen. Så koselig. Gøy med applaus. Det var en bok. Men det jeg har begynt å like det siste, er å spille jazz. Og sånn er det å spille jazz. Nei, men det er for eksempel... Jeg så det var ikke, det var noen kritikere, altså ikke var det de beste terningkastene den gangen det kom ut en plate, og da sa du at det de gjør så mye, fordi at jeg vet jeg kan lage en terningkast 6-plater hvis de vil. Kan jeg få høre hvordan det vil høres ut? Terningkast 6-plater? Ja. Oi, oi, oi. Jeg så du sa et eller annet sånt. Nei, det er bare en som kan garantere en som alle kommer til å like, og det er Michael Jackson, tror jeg. Han kan jeg ikke spille. Jo, forresten, det er en... Nei, jo. Det er, kom igjen. Ja, den har ikke jeg ut på, da. Men, nå skal du gjøre Michael Jackson på fiolin. Ja! Ja! Hva skal du spille for meg? Jeg skal spille en sang fra min nye plate, Europe Skies, som er en veldig, veldig eksperimentell plate. Vanligvis er det jo første platen som er eksperimentell, så er det noe som opptager talentet ditt, og da blir andre platen kommersiell. Men jeg tenkte, siden jeg aldri fikk lov til å lage en eksperimentell plate, så blir plate nummer to eksperimentell. Ja. Men den sangen her er veldig godt fairytale-land, da, den jeg skal synge. Ja. Så jeg gleder meg masse. Ja, vi gleder oss veldig. Og det var veldig hyggelig å snakke med deg. I like måte. Ja. Og du var vel sittende stund, så skal vi snakke med deg etter hvert med deg. Ja. For nå skal vi høre.